Hjertelig velkommen til Porsgrunn Baptistkirke, og vi ønsker dere alle sammen en riktig god og velsignet påskehøytid. Vi håper du vil få noen fine stunder sammen med oss her i denne påsken, hvor vi vil vise gudstjeneste både i dag, skjærtorsdag, langfredag og palmesøndag klokka 11. Jeg er glad for å kunne møte deg også der hjemme hvor du sitter i denne påsken med budskapet når vi ikke kan samles her i kirken. Og vi gjør det også vanlig i vår kirke at vi gir vår gave til kirken, og vi er veldig takknemlige til alle dere som gjør det fast over bank. Men for de som ønsker å være med og støtte arbeidet i kirken vår, så kan man også vipse på 71444, 71444. Og vi takker for at dere også på den måten vil være med og støtte vårt arbeid. I våre gudstjenester så vil Marianne Olsen synge for oss, og i sangene etter talen så er du velkommen til å delta sammen med oss i sangen. Takk. Ga disiplene og sa: «Ta imot og spis.
Dette er min kropp. Og han tok et beger, takket, ga dem og sa, drikk alle av det, for dette er mitt blod, paktens blod som er utøst for mange, så syndene blir tilgitt. Jeg sier dere, fra nå skal jeg ikke drikke av denne frukten av vintreet, for den dagen jeg drikker den ny sammen med dere i min fars rike. Amen. Påskehøytiden, den begynte på Jesu tid ved solnedgang torsdag. Dagene på Jesu tid begynte alltid ved solnedgang, og varte til solnedgangen neste dag. Slik er det fortsatt på sabbaten i Israel. Den feires fra solnedgang fredag og til solnedgang lørdag. Jesus han ville feire det tradisjonelle måltidet sammen med sine disipler. Det måtte feires i Jerusalem. Og derfor så måtte de gå ifra den lille byen Betania, hvor Jesus overnattet hos sine venner, og inn til Jerusalem for å lage i stand måltidet. Jesus han feiret et tradisjonelt påskemåltid med lam, usyret brød og vin, og lesning av skriften under måltidet. Lammet, det minnet dem om lammet som ble offret i Egypt da de skulle flykte derifra. Og lammets blod som ble strøket på dørkarmene så de skulle reddes fra dødsenglen. Det usyre brødet, det skulle minne dem om vandringen i ørkenen hvor Gud ga dem manna fra himmelen. Og vinen som ble drukket fire ganger under måltidet, samtidig som han leste skriften, symboliserte den frihet og glede Israel var på vei mot i det lovte land. Og mens de holder dette måltidet, og minnes historien som Gud førte dem ut ifra fangenskap i Egypt til frihet i det lovte land, så griper Jesus ordet og gir måltidet et helt nytt innhold. Jesus tok et brød. Han ba en takkebønn. Han brøt det opp i biter og ga det til disiplene sine og sa, ta imot og spis. Dette er min kropp. Jesus visste hva som skulle skje neste dag. Han visste hva han skulle gjennom av fornedrelse, av lidelse, tortur og død. Men han visste også at dette var Guds gave og offer gitt til oss alle for at vi skulle få del i hans himmelske godhet. Brødet symboliserte at han ville gi sitt liv for oss alle. Og så tar han en beger, ber takkebønnen, gir dem og sier, drikk alle av det. For dette er mitt blod, paktens blod som er utøst for mange, så syndene blir tilgitt. Når Jesus ga sitt liv, så ble det som et offer for oss alle. Hans blod, det renser oss fra all synd. Så brødet som symboliserer Jesu kropp, får vi del i Jesu liv. Jesu død og Jesu oppstandelse og det evige liv. Han blir en del av oss, og vi blir en del av ham. Og Jesus sier i Johannes 15:7, hvis dere blir i meg og mine ord blir i dere, da kan dere be om hva dere vil, og dere skal få det. Når vi bekjenner vår synd for Jesus, så er han trofast og rettferdig, så han tilgir oss våre synder. For hans blod ble offret én gang for alle. Gud trenger ikke flere offer. Så hver gang vi deltar i nattverden, så minnes vi det som Jesus gjorde for oss i påsken. Vi er
Guds barn, alle som tror på Jesus. Og vi har derfor del i den evige arven. Derfor har vi grunn til å takke og lovprise Herren. Og er du usikker på hvordan du skal gjøre det, så kan du finne fram Salmenes bok i Det gamle testamentet og lese for eksempel Salme 113-118, som Israels folk alltid leser under sine store høytider. Eller du kan lese Salme 23 eller Salme 121 og på den måten være med og lovprise og takke Gud. Og i disse koronatider så opplever jeg stor trøst og trygghet i hver dag å lese Salme 91. I dag så skal vi feire nattverd sammen. Og minnes det Jesus gjorde for oss når han innstiftet nattverden. Jeg håper du har et lite stykke brød og noe å drikke foran deg nå. Og så skal vi feire sammen. Jeg leser teksten en gang til, og så tar vi brødet og begeret sammen når jeg sier ifra. Vi leser tekstordene ifra Matteus kapittel 26 en gang til. Mens de holdt måltid, så tok Jesus et brød. Han takket og brødet ga disiplene og sa: «Ta imot og spis. Dette er min kropp.» Og han tok et beger, takket, ga dem og sa: «Drikk alle av det, for dette er mitt blod, paktens blod som er utøst for mange, så syndene blir tilgitt. Og jeg sier dere, fra nå av skal jeg ikke drikke av denne vintreets frukt, før dagen jeg drikker den ny, sammen med dere i min fars rike. Amen.» La oss be sammen. Kjære gode Gud og Far, vi takker deg for at du er her sammen med oss, både i kirken og hjemme hos hver enkelt en som sitter og ser på denne gudstjeneste. Herre, takk for at du ga ditt liv for vår skyld. Og takk for ditt blod som var som et offer som renser oss fra all synd. Og ved det du gjorde, Herre, så får vi del i deg, og vi får del i den himmelske arv, og det priser vi deg for. Takk for det fellesskapet som du setter oss inn i ved dette måltidet. Takk, Herre, for at vi får minnes hva du gjorde for oss, og får takke deg for at du ga ditt liv. Men Herre, takk at du ikke ble i graven. Du står opp igjen til evig liv, og det priser vi deg for. Amen. I den natt Herren Jesus ble forrådt, så tok han et brød. Han takket og brøt det, og sa: «Dette er min kropp som gis for dere. Gjør det til minne om meg.» Likeså tok han begeret etter måltid og sa: «Dette beger er den nye pakt i mitt blod. Gjør det så ofte som dere drikker den til minne om meg.» Nå tar du ditt brød. Og så tar vi nattverden sammen. Kristi legeme gitt for deg. Kristi blod, gitt for deg. Takk, Jesus.
Så ofte som dere spiser dette brødet og drikker av kalken, forkynner dere Herrens død inntil han kommer. Amen. La oss be Herrens bønn sammen. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt mot deg og gi deg sin fred. I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen.